Da har jeg lyst til at vi skal slå opp på side 230 i kompendiet, og vi skal igjen se på det eksempelet her med logistikkeksempelet. Er vi klar? I kompendiet. Jeg skal ikke gå gjennom alle oppgavene der, jeg skal bare oppsummere litt så vi har gjort så langt, hovedtrekket, og så skal jeg gjøre de to siste oppgavene, for dem gjorde vi ikke sist gang. Men det som er sunt her er at vi ser litt på hva vi har gjort så langt. Og det var en bedrift på Aukra som skulle levere leveranse av rør, og det kuttet røra i 9 meter, og det skulle ha en total rørlengde da, på Ormen-anlegget på 11,25 kilometer. Og det vi gjorde der, det vi definerte oss en stokastisk variabel, og den stokastiske variabelen, den var bare lengden av ett stykk tilfeldig valgt rør. Av en stykk rør, tilfeldig valgt rør. Som er altså, og det vi også fikk oppgitt, er at denne x-en er normalfordelt med my lik 9 meter og et standardavvik på 0,1 meter. Og da sier oss ganske mye. Og da skulle vi i noen av oppgavene finne ut, først definere oss en stokastisk variabel. Det har vi nå gjort da. Definere oss en stokastisk variabel og finne sannsynligheten for at rør ligger mellom en viss lengde. Men så begynner ting å bli litt mer interessant da. Her er oppgave D. Og det er oppgave D og E, der skal vi bare skrive opp svaret. Og i prinsipp gå gjennom det, for det svaret trenger vi i en senere oppgave. Og den senere oppgaven, der ser jeg at en del av dere har hatt litt utfordringer med, og som er litt vanskelig. Derfor så skal vi gjøre det her sammen. Og da var oppgave D. Oppgave D var å finne forventninger til x-tot. Der x-tot var den totale lengden til alle rørene. Og jeg bare skriver opp det. Vi hadde 11.250 meter delt på 9 meter, det blir 1250 rør. Så det de trenger da, det er 1250 rør, det er antallet rør, og der forventningsverdien til lengden på røret er 9 meter pluss minus 10 centimeter, for da maskinen kutter ikke helt nøyaktig, men det har en forventningsverdi på 9 og en usikkerhet, en standardavvik på 10 centimeter. Og når vi skal finne totallengden, så er jo det selvfølgelig forventning av x1 pluss x2 pluss x1250. Og da bruker vi den regelen her, som jeg har skrevet opp, og som er på side 37 i formelsamlingen, og side 37 kan dere bare merke med et bokmerke med en gang, for det garanterer dere at dere kommer til å få bruk for i øvingene og andre sammenhenger. Så det her er en lineær kombinasjon av stokastiske variabler, og den sier da at det er gitt ved den her A ganger E pluss B ganger E av Y. Og det her, begge disse to her, og en tilsvarende for variansen, de gjelder alltid, uansett om x og y er korrelert eller ikke, så gjelder disse to her. Så den her, den bryr seg ikke om de er korrelert. Men hvis de er korrelert i variansen, så får du et sånt ekstra ledd her. Men hvis de er uavhengige, altså hvis de er verdensmester, så er de også da ukorrelert, altså Norgesmester. Og hvis de er ukorrelert, så er det her leddet lik null, og da blir verden litt enklere. Men sånn er det ikke alltid.
Og da ser vi her at da bruker vi den øverste formelen der. Og da virker en bare på hver enkelt av dem. Og da får vi her e av x1 pluss e av x2 pluss e av x 1250 Og da ser vi det at forventninga til lengden rør nummer 1250 forventningsverdien til det jo akkurat det samme som forventningsverdien til rør nummer 2 For det her jo, de tallene her det jo bare nummer på røra som vi har sagt for å nummerere dem opp til 1250 Og forventningsverdien til hvert enkelt tilfeldig valgt rør alltid 9 Så dette her, det lik Skal vi se, jeg får vel kanskje plass her 1250 gange e av x Der e av x forventningsverdien til ett spesifikt rør Og det 9 meter Men jeg vil bare sette det inn sånn og ikke sette inn tall nå For det ikke viktig for oss i den sammenheng her Så vi gjør vil gjøre tilsvarende for oppgave David Edvard. Den har også samme utfordringer, for da skal vi finne variansen til den totale rørlengden. Hvor stor usikkerhet har den totale rørlengden på 11 kilometer? Da er det ikke pluss minus 10 centimeter. For pluss minus 10 centimeter det gjelder bare for ett rør så det som avgjørende og det jeg ser at det litt vanskelig det da at vi må se hvilken variabel my og sigma forbundet ved og det ikke her x tot som har en forventningsverdi på 9 meter x tot har heller ikke en varians eller standardavvik på 0 på 10 centimeter. Men det ett stykke rør, altså et tilfeldig valgt rør som har det et standardavvik på 10 centimeter. Man kan en totale rørlengden på 11 kilometer, det en annen business. Så forventningen til den totale, det vises å være bare antallet rør gange forventningen til ett enkelt rør som viser seg da være 9 meter og her hvis vi bruker da at de uavhengige så skriver vi inn her vare først av x1 pluss x2 pluss opp til x1250 og nå kan vi bruke denne setningen og den setningen der den står på side 44 i formelsamlingen Og det kan dere også bare legge en bokmerke med en gang, for denne setningen viktig. Jeg tror vi bruker den flere, to eller tre ganger i øving 5, stemmer ikke det? Vi bruker i hvert fall den her flere ganger. Og den sier at dette gjelder alltid, men hvis de ukorrelert, så forsvinner jo leddet der, og verden blir litt enklere. Noen tilsvarende ledd har vi ikke her, så vi må legge merke til dem litt forskjellene her, kan du si. Dette gjelder alltid, uansett om det korrelert eller ikke. Og dette også gjelder alltid, uansett om det korrelert eller ikke. Men hvis de ukorrelert, så forsvinner dette. Og det det her fordi at det var oppgitt at røra var uavhengig. Og fordi at de uavhengige, så det et sterkere vilkår enn å være ukorrelert. Altså det var oppgitt av de verdensmestere, og de automatisk norgesmestere. Og da blir det her, og koeffisienten foran her jo bare 1, så det her blir jo bare 1 i andre om du vil. Vare av x 1, 1 i andre. Vare av x 2, pluss. Ja, det skal være 1 i andre her da, men det blir jo bare 1. Gange x i 2. 1250. Men usikkerheten til
til rør nummer 1250 er det samme som usikkerheten til rør nummer 2. Så dette her blir bare 1250 ganger variansen til ett enkelt av dem, og det kaller jeg bare sigma i andre foreløpig. Så det vi ser her er den uavhengigheten. Så hvis vi uavhengighet her, det må, den antakelsen, eller den som er oppgitt i oppgaven, må vi eksplisitt bruke i den overgangen derifra til dit. For hvis ikke, så har vi fått en sånn pluss kovariansledd. Og det som er hovedpoenget her, usikkerheten til den totale rørlengden, det er bare antall rør ganger usikkerheten til ett spesifikt, ett enkelt rør. Og tilsvarende her, forventningen til lengden, til totale rørlengden, det er ingenting annet enn antall rør du må ha, 1250, ganger forventningen til ett enkelt rør, som i dette tilfellet er 9 meter. Så forventningsverdien til den her, den er ikke oppgitt. Så den må vi på en måte regne oss frem til. Men det som derimot er oppgitt, det er E av X, som er forventningen til et enkelt rør. Og det er 9 meter. Men X tot, det er en variabel som, der sannsynlighetsfordelingen ikke er oppgitt. Men det er denne sannsynligheten at denne stokastiske variabelen er oppgitt. Og X totallengden er ikke det samme som X-lengden til et spesifikt rør. Det er to forskjellige ting. Så sannsynlighetsfordelingen til denne er ukjent, men fordi at vi kjenner sannsynlighetsfordelingen til ett enkelt rør, så greier vi jo likevel å finne forventningen til x2. Det her har jeg bare lyst til å komprimere veldig ned da, så jeg vil viske ut nå, bare skrive opp løsningen, for det at det kun, for den trenger vi i neste oppgave. Og da ser dere også hvordan oppgaven er ofte oppbygd, at du trenger svaret i en oppgave i neste oppgave. Så jeg skriver opp det her, er bare 1250 ganger e av x. Og så skriver vi opp her, at usikkerheten til den totale rørlengden det var oppgave Edvard variansen til x2 er lik 1250 gange sigma i andre, og med sigma i andre da, det er altså den der i andre, for dere husker sammenhengen mellom standardavvik og varians. Varians, det er bare standardavvik i andre. Ok, og da kommer det interessante spørsmålet, slik jeg ser det. På oppgave ja, jeg vil faktisk hoppe litt, for vi gjorde noen av seg oppgaver her forrige gang. Ja, gjorde vi oppgave F forrige gang? At den var for lang eller for kort? Nei, da er det den vi skal begynne på. Så derfor vil jeg gjøre oppgave F. Og da er spørsmålet i oppgave F, hva er sannsynligheten for at den totale rørlengden er for lang eller for kort? Og der selv oppgav det at det vi skal ha er 11.250 meter pluss minus 10 meter. Det er slingringsmonnet som Shell aksepterer, pluss minus 10 meter.
Eller var det pluss minus 5 meter? Nå ble jeg usikker faktisk. Pluss minus 5 meter var det faktisk. Hvis vi ser her, så var det pluss minus 5 meter. Så hvis vi da går på oppgave F, så ser vi at utfordringen her blir å først å konvertere over fra norsk til matte. Altså, vi skal finne sannsynligheten for lang eller for dette er det vi skal finne. Dette er det oppgaven spør om. Vi skal finne sannsynligheten for at røret er for langt eller for kort i forhold til spesifikasjonene til Shell. Og det betyr at hvis det er for kort, så betyr at det her er jo samme som P av, altså 11.250 meter minus 5 meter, så blir det 11.245. At x total er da mindre enn 11.245, eller for lang, og det betyr at x tot er større enn 11.255 meter. Så da har vi oversatt oppgaver som var oppgitt på norsk, og konvertert den over til matematikk eller statistikk. Slik at for lang eller for kort, det betyr at den totallengden er mindre enn 11.245, eller større enn 11.255. Fordi at Shell godtok pluss minus 5 meter. Men da vil jeg starte med, faktisk, det her er jo... Det her er jo et L-symbol, og hvilken... Det her har jo noe med stokastiske variabler å gjøre, da. Slik at det vi lærte om i mengdelære, da, i forbindelse med addisjonssetninger, det har jo noe med, egentlig med mengder å gjøre. Men vi vet at analoge setninger gjelder jo også for stokastiske variabler, for det er jo en helt analog situasjon. Vi kunne for så vidt også definert oss det her som en hendelse. Men hvilken setning er vi skal bruke når det er eller her? Addisjon, ja. La oss se om vi tar og slår opp i den sammen i formelsamlingen. Er det noen som kan hjelpe med å finne den? Addisjonssetningen. Vi tror det er på 31, er det ikke det? Så hvis vi går, slår opp på side 31. Og hvilken av disse to der skal vi bruke da? Vi skal bruke en av disse. Hvilken? Den spesielle har blitt foreslått. Hvorfor skal vi bruke den spesielle? Ja, det er helt riktig. Kan, og det hun sa, det var at kan ikke både være for lang og for kort samtidig. Slik at hvis du er det der, så kan du i hvert fall ikke være dette her. Det betyr at for kort og for lang, de overlapper ikke. Og siden de ikke overlapper, så lever de sine egne liv, og da er det en spesielle. Ok, men da er eller, det er bare samme som en plusse, det blir x av total er mindre enn 11.245, pluss p av x total er større enn 11.255. Ok. Men da har jeg lyst til å vise dere en figur. Og figurer er faktisk ganske viktig i forbindelse med normalfordeling. Så det her er fordelingen til F-total. Den vil se sånn ut.
Og det betyr at forventningen til F-total, den jo 11.250. Altså for forventningen faktisk det riktige da. Og det vi skal finne, det sannsynligheten for at røret, totalrøret for kort, altså mindre enn 11.245. Altså, det betyr jo herifra og ned. Pluss sannsynligheten for at røret for langt, og det jo fra 255 oppover, og det blir jo herifra og oppover. Så vi skal finne seg to røde der nå. Men dere enige i det at det røde der, det jo det samme som hele arealet minus det i midten. Altså hele arealet minus det i midten. Og hele arealet det jo 1. Det jo da 1 minus så det røde her, det samme som 1 minus det grønne. Og det jo det samme som P av ligger mellom 11.245 og 255. Kjøper dere den? Men jeg lurer på om jeg skal faktisk gjøre det her på en litt enklere måte da. Jeg synes kanskje at jeg ikke gjorde det en god måte i kompendiet. Jeg lurer på om jeg kan argumentere meg for litt enklere, skjønner jeg. Jeg kan argumentere meg for litt enklere. Er det noen som ser det samme som jeg ser her? Er det noen som ser det samme som vi ser? La oss se på figuren. Fordi at normalfordelingen symmetrisk, dere enige i at det røde området her, og det røde området her, det må være likt. For det at normalfordelingen, den akkurat normal på midten, altså akkurat på midten her, den lik på den siden og på den siden. Og vi skulle gå 5 meter til den ene siden, og 5 meter til den andre siden. Og av symmetrigrunner, så må det røde arealet på den ene siden være lik det røde arealet på den andre siden. Og av den grunn, så kan jeg si bare at denne og denne er lik. Og fordi at de her to lik, så kan de si bare at det her bare to ganger den her. Det bare to ganger P av X total mindre enn 11.245. Forstod dere dette? Bra. Det var viktig. Og det eneste det jeg bruker, det se hvor viktig figuren er. Eneste det jeg sier, det at dette arealet og dette arealet, det må være likt av symmetrigrunner. Fordi at det likt akkurat på midten, og vi skulle ha pluss minus 5 meter på hver side, så må det røde arealet der og det røde arealet der være likt. Med andre ord, det ene røde arealet og det andre røde arealet må være likt. Og hvorfor var dette så interessant da? For nå vet vi det at x-totalen her også normalfordelt, fordi at hvis du har en stokastisk variabel som normalfordelt, så vil også summen av normalfordelingen fortsatt være normalfordelt.
Og så sier hver enkelt rørlengde har en normalfordeling. Det her. Så vil også x tot ha det. Der x tot bare er summen av normalfordelingen. Og det er faktisk et ikke-trivielt sak da, som jeg tror jeg er litt usikker på om dere blunker på i hele tatt. Men det her er det litt behind the scenes, altså. Altså, når vi har x tot, hvis vi bare skriver den her et sted, la meg skrive den her kanskje da. X tot. Pluss x 1250. Den der er normalfordelt. Den er normalfordelt, og alle disse x'ene er normalfordelt. For det var jo oppgitt i oppgaven. Og hver enkelt av dem har en normalfordeling med forventning 9 meter, og en usikkerhet på pluss minus 10 cm. Og siden hver enkelt av disse her er normalfordelt, så vil også x tot være normalfordelt. Men da vil x tot ha denne forventningsverdien, altså 1250 ganger 9 meter. Og x tot vil ha denne usikkerheten, 1250 ganger sigma i andre. Og når vi nå skal gå fra x-verden til z-verden med å standardisere, da er det x tot vi skal standardisere. Det er ikke x selv vi skal standardisere, det er ikke det vi da skal gjøre når vi skal finne en sannsynlighet. For når vi skal standardisere x tot, da må vi trekke fra forventningen til x tot og dele på sigmaen, eller kvadratrota av det her da, til x tot. Og det er det mange som ikke skjønte, så jeg vil si det en gang til. Siden det x tot vi skal standardisere, så må vi trekke fra den riktige forventningen til x tot og dele på sigmaen til x tot. For det er ikke x'en vi skal standardisere, så vi kan ikke trekke fra 9 meter og dele på 10 cm. Det går ikke. Vi må dele på det tallet her. Nei, vi må trekke fra det tallet her og dele på det tallet der. Og da kan vi skrive her at det her blir det samme som vi standardiserer, PA. Da tar vi x tot minus e av x tot. Og noen lurer på hvorfor det ikke er my her, men du kan si det at alltid er det e av x vi bruker som er det mest generelle. Eller e av x tot da. Delt på standardavviket. Men vi har jo bare variansen. Hva gjør vi da? Ta kvadratrota. Og kvadratrota av det der, da setter jeg inn det. Jeg setter ikke inn tallet, annet enn 1250 ganger sigma i andre. Så kan jeg vente litt med det. En mindre eller lik, ifølge den her. 11245. 11245 minus, så må vi trekke fra det samme som før. E av x tot. Delt på kvadratrota 1250 ganger sigma i andre. Parentes slutt. Bare en liten repetisjon. Siden det er x tot vi skal standardisere, går fra x-verden til z-verden, så må vi trekke fra e tot og dele på sigma tot. Og nå skal jeg sette inn tall og si det at denne karen her, den har jeg da kalt z. Og så vil jeg sette inn tall her, og da får vi 2 ganger p av z tot mindre enn eller lik
Og nå kan dere få lov å hjelpe meg med kalkis. 11,245 minus, og så setter vi inn det her. Nå kan vi sette inn tall. 1250 ganger 9. Og 1250 ganger 9, så forventninga til totallengden er den riktige. Altså 11,250. Delt på kvadratrota av 1250 ganger sigma i andre, og sigma i andre er 0,1 i andre. Med andre ord, hva er det vi gjør? Jo, her setter vi ikke inn tall første omgang, da setter vi inn bare bokstaver, og da blir venstre sida bare en ren bokstav, og det her på høyre sida i neste omgang så setter vi inn tall. Slik at det alltid er sånn at på venstre sida så får vi en Z-bokstav, mens på høyre sida så får vi til slutt et tall. Og det her blir når vi setter inn, for det her er kalkisk arbeid, P av Z-tot er mindre eller lik. Mindre enn eller lik minus 1,41 blir det her. Ok, nå er vi i hvert fall kommet til Z-verden, men vi har et trøbbel. Vi har en minus der. Hvordan løser vi det? Det blir en minus ifølge den formelen der. Så når vi har en negativ argument, ser vi her, så er det samme som en minus det positive argumentet. Og da blir det her 2, og så blir det 1 minus P av Z-tot er mindre eller lik det positive argumentet. Sånn som det står, så er det her feil. Fordi at jeg glemte en parentes. Og den parentesen, den må være der, for det toeren skal ganges med hele det leddet. Altså toeren skal ganges med hele det leddet. Og da blir det riktig. Og da kan vi sette inn her. Da setter vi inn 2 ganger 1 minus. Og hva er P av 1,41? Kan alle slå opp i formelsamlinga? Den må vi begynne å bruke ganske mye. Er dere som husker hvordan sidetallet stod på i formelsamlinga? Kapittel 7 et sted i hvert fall. 52 blir det sagt her. Ok. Side 52 i formelsamlinga, og da er det mindre enn, det har vi jo her. Ting er mindre enn, altså det er mindre enn ulikhet, så da er vi på rett side i hvert fall. Og vi skal ha at Z-en er 1,41. Og 1,41 er faktisk et litt stykke nedi her. Her er 1,40, her er 1,40 blank, og her er 1,41. Så det blir dette tallet. Og det blir 2 ganger 0,90. 2,07. Så setter vi inn det her, og så får vi 0,16.
to strek foran og to strek bak. Og dette her en veldig god supply chain management oppgave. Og de som virkelig gode supply chain managere av dere, vil også kunne svare på spørsmålet hva dette betyr. Hva vi har funnet ut nå? Jo, vi har funnet ut det at med de betingelsene som Shell har satt til oss, nemlig pluss minus 5 meter. Og med det faktum at vi vet at maskinen vår er så god som dette her, eller så dårlig om du vil som dette her, så vet vi at sannsynligheten for at totalrørledningen på 11 kilometer er for lang eller for kort i henhold til Shell sine krav, er 16%. Så vi kan si det faktisk sånn at vi har en kalkulert risiko med 16% om at vi kommer utenfor spekken eller utenfor kravet til Shell. Og da er et spørsmål, kan vi leve med det? Og det er jo for så vidt en vurderingssak. Og det er derfor det er så ekstremt interessant å snu på spørsmålet. La oss si det at dere sitter i et styre for den firmaet og skal bestemme om dere kan akseptere dette her. Og dere er logistikere og skal finne om den leveransen her blir gitt til Shell med tilstrekkelig presisjon, og om dere aksepterer en så stor usikkerhet som 16%, jeg synes det er veldig høyt. Så derfor kanskje vi skal snu på dette her og si det at ok, hvor stor eller hvor liten usikkerhet må maskinen vår ha? Og da må vi ha noe som er under da, for at vi skal ha for eksempel 1%, at vi skal redusere den 16% til bare 1% sannsynlighet for at totallengden er for lang eller for kort. Hvis vi krever at nei, det her var for mye, folkens, vi kan ikke leve med 16%, vi ønsker å redusere igjen fra 16% til 1%. Hvilken betydning får det? Hvor mye bedre må maskinen vår være da for at vi skal oppnå 1% kriteriet vårt? Hvor mye bedre og mer presis oppkutting av røra må vi da ha? Og da snur vi på det og sier at vi krever at vi kun skal ha en kalkulert risiko for lang eller for kort rør 1%. Hvilke krav setter det til oppkuttingsmaskinen vår for at vi skal gi den leveransen med så god sannsynlighet, med så god presisjon? Og den omvendte problemstillingen skal vi løse i neste time. Men før det så innser jeg det at den formelen her som står i kompendiet, den tror jeg ikke står i formelsamlingen. Men nå er vi i den heldige situasjonen at det er lov å skrive. Så la oss alle ta opp formelsamlingen og se om den formelen der står et sted. Og jeg mener at den formelen der, den burde ha stått på side 51. Eller kanskje 50 da, der har vi litt plass. Eller kanskje vi kunne skrive den på 52 også. Vi kan faktisk skrive den på side 52 helt nederst hvis vi har litt plass der. Så det jeg foreslår, at alle tar opp formelsamlingen som det er lov å skrive i og lov å ha med til eksamen. Og så skriver dere denne formelen der, eller eventuelt en G-formelen om du vil. For det var den vi brukte her når vi regnet det ut. Og det er lov å skrive sånne ting som det her inn i formelsamlingen, det er lov. Og jeg oppfordrer dere sågar til å skrive en av disse to formlene der, eller kanskje begge, på side 52 nederst i formelsamlingen. Skal vi se. Skriv i formelsamling side 52, og der skriver vi Gunnar, altså Gauss av minus 1 er lik 1 minus Gauss av positiv, og det er akkurat det samme
som å skrive at Z er mindre eller lik minus lille Z er lik 1 minus P av Z er mindre eller lik den positive størrelsen. Dette er samme ligning. Så hvis alle bare skriver det skikkelig for hånd, nederst på side 52 i formelsamlinga, så får vi med den der 1 minus-formelen. Og her er bare en grafisk illustrasjon hva det her er for noe. Nemlig at det å finne sannsynligheten for denne, den negative her, det er det samme som av symmetriene, samme som å finne dem her. Altså disse to arealene her er like. Kjøper dere det? At disse to arealene er like av symmetrigrunner. Slik at denne karen og denne karen er helt pottelik. Og det er det den ligningen her sier. Den sier bare det at den lille halen her, om vi kan kalle det det, altså den lille halen her, det er det samme som med halen der. Så arealet under grafen er det samme. Fordi at normalfordelingen er helt symmetrisk. Og det var det elegante argumentet vi brukte her. Så hvis vi skriver her den overgangen derfra til dit, så skriver vi bare sym. Så overgangen derfra til dit vil jeg bare på likhetstegningen skrive sym, og det er et symmetriargument, og det er veldig mye brukt i forbindelse med normalfordelinga, og dere som er logistikere, og også økonomer. For det er mange ting i den økonomiverdenen jeg tror med, som er normalfordelt. For eksempel dere som skal bli aksjespekulanter, det er mange ting som er normalfordelt. Og overgangen derifra til dit, er bare et symmetriargument. Matematisk, så kan vi da skrive ned på denne måten, og skrive det på side 52 i kompendiet. Da tar vi oss en pause.